Pick up surveil. Hva faen er det vi skal... Nøyt. Ok, vi skal bare plukke opp dem, for vi har allerede drept fem av de der folka. I'd almost finished my comic collection! I'd almost finished et eller annet. Står det wreck på deg og ved siden av kartet? Ja. Ok, faen, jeg trodde jeg hadde kommet nær noen knapper, sånn at jeg tok opp et eller annet grep å spille. Ja, ok, men hva er det meningen da, man tror? Kan det rolle kjekt? Ja, jeg vet faen ikke hva som er vits med det der. Det er inne i øret mitt. Åh, fuck de der greiene der da. Hold kjeft! Come on! Let's do this! Hva faen er det, Jack eller? Nei, Jack's body double? What the fuck, Atle? Det er Jack's body double her. Han skyter på meg! Au! Ser du det ikke? Nei, jo, der! Faen, ligner jeg jo helt nå! Ja, du gjorde det. Jeg begynte å lure om det var Jack. Jeg gjorde det, jo! Åh, shit. Hyperion Command has made a few requests of the construction team. Teamwork is... Han står rett bak deg, da! Åh, takk skal du ha! Huh! Hva da, sør? Yeah! Åh, vet du hva det er for noe? Jeg skulle bare bort og gjøre sidequest, og så pusher vi jo mainquest. Plutselig bare, å faen, er det Jack, tenkte jeg, altså bare, det er jo hele vår bare dobbelt. Hva faen er det her, da? Jævla svær fugleting. What? Hva faen her oppe? Åh, så er det badass construction tilbake! Åh, shit. Jeg fort mente den greia. Det var den jeg stod og slåss mot i sted. Åh, jeg stemmer. Ok, men nå skal vi ta den, Atle. Vi tar den sammen. Vi gjør det. You're gonna die! Åh, fuck, ok. Der, vet du, jeg har 24.000 damage. Yeah. Der. Han mistet mye greier. T-baggen, T-baggen. Og to rocket launcher der, tror jeg. 3008, ja, de var ikke så veldig bra, tror jeg. Jeg husker ikke hva den var for noe, den jeg hadde, egentlig. Jeg har den i safe-en fortsatt i Sanctuary, tror jeg. Jeg husker jeg fikk hjemme 1000 eller sånt, og så sa du at din var et eller annet greier, og da husker jeg at jeg bare, ok, den her var ikke i nærheten eller sånt. Ja, stemmer det. Det kan hende den hadde 4000, du, den du hadde kanskje, jeg vet. Men hvis du har rocket launcher din i Sanctuary, så bruker du den ikke med andre, så har jeg ikke så jævla mye å si. Nei, egentlig ikke. Og vi kan gå ned her og selge ting. Og så en cola break! Jeg må ha litt champagne, Bruce. Han var ærlig da, det skal faen meg ha. Nei, da var det champagnebrus. Åh, faen, jeg tenkte jeg hadde champagnebrus i stedet. Jeg har cola fra i går. Jeg har fullstidig i stedet. Og så er jeg i bånd nå, så der er det bare dritt vaken igjen. Ja, ikke sant. Åh. Nei, vet du hva.
Ok, dette var det for noe. En skimne på tilbud til bare 2000. Ja, fuck det. Herregud, det er billig. Ja, faen, det var kanskje det jeg brukte så jævlig mye penger på en gang. Du har kjøpt noen skitt til 20.000, bare fordi jeg ville liksom bare ha skitt. Holy shit! 20.000 for et skinn. Ja, det var jævlig dyrt. Jeg bruker det ikke engang. Jeg bare sånn av skinn, og tenkte at det kanskje ikke kom på tilbud igjen, så jeg bare kjøpte det. Faen, er det vi... Hvorfor står det der jævla rekke-greiene fortsatt her? Jeg vet ikke. Jeg var redd for at jeg begynte å ta opp noen greier in-game. Det er løp på bære, tydeligvis. Ja, det funket her. Det er høyt av faen, det. Drept den bra, fikk sagt ferdig. Altså, han... Okay. Kanskje det er de som filmer vår, Surveyors? Ja, kanskje de. Å, faen. Hold shit! Jesus! Det er liksom konstant også. Ja. Det tjeffes der på skrittet hans da. Jeg har jo gjort det da, tre. Ja, ok. Det var han siste. Det er en annen kort jeg er. Han kommer sakte med sikkert der. Jævlig sakte han skal gå. Han treffer den snart. Nei, han stopper. Å, der ja, ok. Det er jeg, vet du. Opportunity Square! Nei, det var langt unna, ass. Jævlig dårlig på å bygge der borte. Await crane destruction. Eyes open, boys! We're hearing reports of vault hunters infiltrating the city. Nei, nei! Vi er bare på besøk, og helvete! Hva er det? Class-mode? Å, jævlig. Er det ene til deg også, eller? Jeg vet ikke. Vi fant vel faen meg aldri ut som hva som var i den konteineren her borte der vi her er i stad. Ja, stemmer. Nei, den her er for sign. Du kan bare ta de to der hvis du vil selge, liksom. For jeg tok to andre, de var til meg da, men jeg skal ikke bruke de. Ja, nei, da tar jeg bare selge de, tenker jeg. Ja, det var liksom det jeg tenkte, så kunne vi selge to her. Reach Call Opportunity Center. Og vi er bare på besøk, folkens. Dere trenger ikke å bli så jævla sure. Nei, jeg skjønner ikke hva problemet deres er. Skal vi ned? Jeg tror vi skal ned her, ja. Hallo? Bank, bank. Oi. Hallo? Vær så god. Her blir en sniper. Faen! Er det naden din, eller? Ja, den trekker til seg, folk. Åja, faen. Åh, what the fuck, der hoppet han jævlig ut, ja! Han tårte mye, ass! Da hoppet han en liten jævlig ut fra en boks igjen. Jævlig, han tårte! Hva faen som skjer? Au! Han hadde et skjold som gjorde at han tålte jævla mye, ass. What the fuck? Han er det vi har lastet opp der borte, at vi slåss på folk. Oi, det var sånn. Ok, ja. Det er jo ikke noen problem. Kill Foreman.
Jo, vi kan prøve å ignorere deg. Du er så jævla irriterende. Se ut. The pits. Det er Jasper. Og det er han, ja. Oh, shit. Seriøst, mye tåler han da? Der, ja. Ja, det var en til her da. Nei, det ble prepared det. Faen. Sounds like that key was just the right size. See if there's anything useful in there. Nå står det ikke Rick lenger. Åh, ja, jeg tror jeg vet hva det var. If I know my explosives, and I'd like to think that you could use those charges to flood the construction site. If you blow up the nearby retaining wall and flood those pits, I'd be awful grateful. Old Balloon Tits is still holding a grudge against me, huh? I mean, don't get me wrong, I get it. Once you've eaten Prime Rib for free, it's hard to go back to sucking down hamburgers for cash. You know what I'm talking about. You know what I'm talking about? You know what I'm talking about? Dicks! I'm talking about dicks! Åh, så kom det en sånn jævla igjen da! Jeg bare kastet granaten. Nå var det jævlig mange av de over, av en eller annen grunn. Slår han deg ned, eller? Jævel. Hei! Kjent er du. Ah, shit! Jævlig til mange du har her, da. Jeg skulle ikke ha drept av meg. Ja, det går bra. Herregud, du sto jo her uansett. Hahaha.
Alright, workers, time for your lunch break. 5, 4, 3, 2, 1. Hope you enjoyed your break. Back to work. Ok, da har dere pause. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, ok, da er det ikke mer pause. Tilbake til jobb.